Hvorfor måtte vi stenge ned? Når kommer undervisningen i gang igjen? Kan jeg øve med min kvintett? Når kommer det nye munnbind? Blir det orkesterprosjekt i uke 4? Dette og mye annet får du svar på i denne utgaven av Rektors rom. Nedstengningen forrige uke kom overraskende på oss alle. Den kom også overraskende på regjeringen, som måtte reagere raskt på nye tall fra Folkehelseinstituttet. Rett før nyttår ga de beskjed om at nye tiltak ikke var nødvendige, og få dager senere slo de full alarm. Og senest i går fikk vi vite at flere nasjonale tiltak kan bli forlenget utover neste uke, for å unngå at smitten kommer ut av kontroll. Det viser på mange måter at situasjonen fortsatt er uklar 10 måneder inn i pandemien. På den ene siden hører vi om nye smitteutbrudd, muterte virusvarianter og stadig strengere restriksjoner. Samtidig ser vi at vaksineringen er i gang, at tiltakene virker, og at smittetallene langsomt flater ut. Situasjonen i Norge er tross alt mye bedre enn i mange av våre naboland. Det er altså grunn til å være forsiktig optimistisk. Samtidig må vi være realistiske nok til å innse at dette tar tid. Pandemien går ikke over i morgen, og situasjonen kan bli verre før den blir bedre. Men vi kan liksom ikke vente, sette studieåret på pause og håpe at smitten går over av seg selv. Derfor holder vi fast på planer om å komme i gang med undervisninger så snart som mulig. Vi holder også fast på planer om at undervisningen skal gjennomføres med strenge smitteverntiltak. Foreløpig gjelder nasjonale tiltak frem til tirsdag neste uke, og lokale restriksjoner frem til torsdag. Vi regner med at noen av disse vil bli forlenget, men så lenge vi unngår å måtte stenge helt ned igjen, holder vi oss til følgende plan. Fra onsdag 20. januar blir det igjen åpent for 1-til-1 undervisning i hovedinstrument og akkompagnement. Fra samme dag blir det også mulig å øve sammen med andre NMH-studenter, i grupper på inntil 5 personer. Fra mandag 25. januar håper vi å komme i gang med gruppeundervisning i praktiske emner, altså emner som bygger på samspill og bevegelse. Husk at reglene om avstand og romstørrelse fortsatt gjelder, så det kan være behov for å tilpasse undervisningen, dele opp gruppen eller kombinere fysiske og digitale timer. Orkesterprosjektet og enkelte andre prosjekter i uke 4 gjennomføres med strenge smitteverntiltak og et tilpasset opplegg. Alle medvirkende vil få informasjon om hvilke regler som gjelder i løpet av kort tid. Vi håper å kunne komme i gang med konserter og arrangementer fra mandag 1. februar, men det avhenger av at reglene i Oslo kommune tillater det. Vi håper også å kunne åpne for noe mer gruppeundervisning fra mandag 15. februar, men det avhenger av at de nasjonale restriksjonene endres. Det vil uansett være emner som må fortsette å gå digitalt også etter dette. Og husk at dette bare er en plan. Hvis reglene endrer seg, ja, så må planen også endres. Vi får vite mer i løpet av neste uke, og kommer selvfølgelig tilbake med mer informasjon da. I mellomtiden finner du alltid oppdatert informasjon på nettsidene, og du bør også følge med på TimeEdit for å finne ut hva som gjelder deg og dine emner. Og husk også at de generelle smittevernsreglene fortsatt gjelder. Du skal holde minst 2 meters avstand på alle timer, på prøver og i kantine. Dette gjør vi for å redusere antall nærkontakter. Du skal bruke munnbind når du beveger deg i fellesområdene, og årets modell kan du nå hente ut gratis i resepsjonen. Møter skal fortsatt skje digitalt. Adgang til NMH er inntil videre forbeholdt studenter og ansatte, og ansatte skal jobbe hjemmefra så langt det er praktisk mulig. Du skal også holde deg hjemme hvis du er syk eller har symptomer på luftveisinfeksjon, og du skal gi beskjed til korona@nmh.no hvis du mistenker at du er smittet, eller at du er nærkontakt til en som har testet positivt. Så har jeg en viktig oppfordring til slutt. Vi legger i dag inn store ressurser til ekstra bemanning innen renhold, drift og vakthold. Vi investerer i kompetanse og kapasitet innen digital undervisning, og vi skal fortsette å vurdere hvilke ressurser som skal settes inn for at undervisningen kan gjennomføres på tross av de strenge smittevernsrestriksjonene som er akkurat nå. Men vi kommer ikke utenom at hver og en av oss må fortsette å gjøre en innsats.
Vi har alle ansvar for at disse reglene overholdes, og for at smitterisikoen blir så liten som mulig. Ja, det er mange regler å forholde seg til, men hovedregelen er enkel, og det er at smittevern er et felles ansvar. Vi i ledelsen har et særskilt ansvar for å holde dere oppdatert, og vi skal passe på at viktig informasjon er tilgjengelig raskt og i flere kanaler. Derfor blir det sånn fremover at viktige datoer, frister og regler vil komme på e-post fra studieadministrasjonen. På nettsidene vil du til enhver tid finne oppdatert informasjon og svar på mange spørsmål. Og jeg skal fortsette å bruke denne kanalen til å forklare hvordan vi tenker og hva som ligger bak vår strategi. Jeg skal også ta opp andre viktige saker, og hvis du har forslag til temaer jeg bør ta opp i rektorsrom, er det bare å ta kontakt. Da gjenstår bare for meg å si ta godt vare på hverandre og lykke til med oppstart av vårsemesteret.